I mars i år ga Forbrukerrådet ut en rapport om eierskifte og boligkjøpeforsikring. Rapporten sier at forsikringsselskapene først vil dekke kostnadene for en boligs skjulte skader når summen av skadene tilsvarer 5-6% av kjøpesummen. I Sarpsborg i Østfold får du en leilighet på 48 kvadratmeter til 1,2 millioner. Samme leilighet koster i Oslo 3,5 millioner. Det vil si at reparasjonene i Sarpsborg må koste 70 000 kroner, mens i Oslo må den derimot koste 210 000 kroner, altså tre ganger så mye.